Om de ikke skjelver i buksene i Arbeiderpartiet, er de i hvert fall bekymra. Jo, det er en veldig alvorlig utvikling, og vi ønsker jo selvfølgelig et sterkt sosialdemokrati i Europa. Og vi er jo på ingen måte immune mot den type utvikling i Norge. For tallene er ikke nådige for APs søsterpartier. I Tsjekkia nylig gikk partiet tilbake fra 22 til 7,3%. I Frankrike gikk de fra over 28 til 7,4. I Tyskland var nedgangen noe mindre, men de gikk tilbake. I Hellas hadde de 44% for 8 år siden. Nå er de nede på 6,3. Irske Labour har gått fra nesten 20 til 6,6. I Nederland det samme. Her havnet de på 5,7. Og i Spania ble de halvert ved valget tidligere i år. Også i Norge er nedgangen betydelig. Ikke nervøs, men jeg tenkte på stort alvor.